Ansikte. Jeg ser veldig brun ut da. 10. desember. Den har jeg gledet meg til å åpne frem. Den kjennes veldig gøy ut. Yes, dere kan jo tenke dere selv. Men er den uavlagt, eller? Den ser i hvert fall ikke helt frisk ut, men ikke noe for meg i hvert fall. Yes, da har jeg spilt inn samarbeid på både story og tatt noen bilder. Derfor er jeg så fin. Studiolys og hele pakka her. Det jeg skal nå er det at jeg skal en tur til Hanna, for jeg skal hjelpe henne å pakke og sånt. Og så kanskje vi tar en treningsøkt. Vi er veldig sånn, begge to til akkurat det. Fordi, jeg vet ikke, jeg har vært litt forkjølet denne uka her, og har ikke lyst til å på en måte trigge det sånn at det ikke blir bedre. Hei! Jeg liker hvis jeg ligger oppe i boksen min da. Så jeg skal opp til Hanna hvertfall nå, så jeg skal bare ta på meg treningstøy, for det er uansett jeg liker å gå med. For nå har jeg gått i det gråsettet her i, jeg vet ikke hvor mange ganger på rad. Og ja, vi skulle jo, sa jeg det? Vi skulle egentlig til Frank i dag, men det ble avlyst. Eller, det ble ikke avlyst, det ble utsatt. Så vi skal heller dit neste fredag i stedet for. Det var både Hanna og jeg som skulle dit sammen. Men han er jo i en prosess med å bytte fra å jobbe hos Attitude til å jobbe for seg selv på eget studio. Jeg forstår jo at det er veldig mye for han om dagen, så det er null stress at han måtte bytte, for å si det sånn. Jeg hadde bare gledet meg til å se han. Vi har mye å catche opp neste gang jeg møter Frank, for å si det sånn. Så jep, da er ringlighten nedi her. Så jeg skal bare få på meg noe trening. Treningstøy, og så skal jeg dra til Hanna og hjelpe henne å pakke, for henne flytter jo neste uke. Det er helt sykt. Helt sykt, ass. Bestilte meg nye Joy-Con til Nintendo Switchen min. Fordi jeg har bare ett par, og det er veldig kjedelig når jeg skal spille med venner og sånn. Så er det veldig kjedelig at jeg bare har to, for da kan jeg ikke spille med fire stykker. Jeg synes også helt ærlig at de fargene på den vanlige her, de suger. De er så støgge de. Da fikk jeg disse, det er jo samme farge som Animal Crossing har, tror jeg. Jeg tenkte jeg bare skulle bytte de ut. Sånn, mye finere. Yay! Det var deilig. Fikk jeg bytte ut de. Og så fikk jeg selvfølgelig med to sånne til når man skal spille på TV. Nå så skal jeg til Victoria og Sara. Eller jeg skal til Sara med Victoria, så det gleder jeg meg også til. Jeg skal det klokka... Det skal være der klokka 7. Liten fin kveld. Det blir veldig koselig. Og så i morgen så skal jeg ta en koronatest før jeg drar på julebord. Sånn. Sånn ser jeg ut. With the sexy bra. Og så er det bare, altså det ser jo litt ut som en pysj, men ja. Og den er fra Gina, den er vist i tidligere videoer. Men jeg bare kjenner at, vet du hva? I dag...
har jeg lyst til å bruke det. Jeg har ikke fått brukt det enda. Og det er så synd, for det er så fint. Men det ja, det ser ut som en pysj. Å nei, jeg bryr meg ikke. Men ja, jeg kan ikke dra den helt ut i dag, fordi at i morgen så har jeg ting jeg må få gjort. Jeg må lage to retter. Jeg må pakke inn til pakkelek. Og jeg skal på julebord på kvelden, så jeg har ikke, altså jeg kan ikke dra den helt sånn ut i dag, men altså... Følg meg selv. Så Victoria kommer med en taxi nå snart, så jeg skal sitte på, håper jeg. Eller jeg vet jeg skal sitte på, men jeg håper hun kommer snart. Altså, det beste med outfiten er jo de sokkene her. Ja, nå skal jeg bare pakke, og så får vi komme oss av gårde, så skal jeg ta dere med. Er du hun fra YouTube? Er du hun fra Erla? Er du? Ja, hun er fra YouTube, ass. Ser du? Jeg synes det var noe kjent med deg, liksom. Det var et eller annet med diarrea. Ja, var det noe? Ja, var det noe det? Det var noe med håret ditt. Det er nytt. Så. Har du ikke sett meg før? Så. Pizza party! Å, fy! Var den god? Hei, god morgen! Det ble ikke sånn kjempesent hos Victoria og Sara i går. Det ble etter sånn klokka... Jeg dro hjem klokka 1:30. Så var jeg hjemme 2, og så sov jeg til 11. Det var jo litt bomlig. Jeg våkna klokka 9 og var sånn hepp, hepp, hepp. Men så sovna jeg når jeg var så trøtt, altså. Så jævlig trøtt også. Kalenderåpning, luke 11. Det er det det er i dag. Inspirasjon og seks tips for lekende par. Sex er en følelse i bevegelse. Ok, her er det kort. Ja, for jeg har jo så masse kjærester å bruke det her på, liksom. Jeg skal jo på julebord, så jeg må få laget to retter. En potetsalat og en sånn speke... i lumpemat. Ok, da er jeg bare enda mer deprimert. Takk skal dere ha. Da skal jeg begynne å lage denne potetsalaten. Vi skal begynne med å skrelle poteter. Yes, da blir det julebord. Nå har jeg laget både potetsalat med mamma sin oppskrift. Altså, den er så jævlig god. Og så har jeg laget sånn spekemat. Sånn lefse. Altså en speltlumpe med Philadelphia, pesto og spekeskinke. Håret mitt er så kort nå. Jeg klarer ikke å forstå det. Og det er så sykt deilig. Hvorfor har jeg ikke klippt? Altså, jeg har jo klippt meg før, men jeg... Det var jo når jeg hadde lilla hår og kledde meg i Adidas tracksuits hver dag. Og den tiden vil jeg helst ikke dra tilbake til. Men nå er det noe helt annet, og det føles så sunt, og det er så... Det ser så tjukt ut, og håret mitt er jo så jævlig tynt. Da blir det julebord. Klokka er nå 3, så jeg skal være der klokka 6. Og så skal jeg bare pakke inn julegaver, fordi vi skal ha sånn pakkelek. Og da tenkte jeg sånn, jeg har så mye hjemme som jeg ikke får brukt, som jeg like så godt kan gi bort, som liksom ikke er åpnet eller noen ting. Så da tenkte jeg at, en ny fordel med å være influencer. Så vi skal ha en morsom og en fin gave til pakkeleken. Så jeg vurderer da å ta den her som den fine tingen. Fordi jeg har bare ikke brukt den. Jeg pleier ikke å ta selvbruning på ryggen, for at jeg pleier å være brun på ryggen. Hvis ikke, hvis jeg skal det, så får jeg veninner til å gjøre det. Men så det her er sånn fra glød som man bruker til baksiden argen, sånn. Og så tenkte jeg tullegave er glidemiddel. Men det er ikke så tullete. Fordi det er jo jævlig bra å ha glidemiddel, men det får bare gå. Så nå skal jeg kjøpe meg en gavepapir og... sånn bånd, eller hva faen heter det for noe. Så nå tenkte jeg å pakke inn det, sånn at jeg har gjort det.
julebord. Denne blazerkjolen, hvis noen kommer til å lure på det, er fra NAKD eller Naked. Er jeg ganske sikker på. Kjøpt den i fjor. Så den er ganske kort, men den er veldig fin, og den sitter sykt bra på kroppsfasong. Altså, den går ordentlig inn i midja. Og så er jeg på ringer. Noen er fra Safira. Den her vet jeg ikke helt hvor jeg er fra, jeg fikk den av Amalie. Så den er farmor sin. Lakkaneglene litt røde. Den her anhenger jeg kjøpt på Pachamama, eller Pachamama. Den her vet jeg ikke hvor jeg er fra. Jeg har liksom aldri fått med meg hvor den er fra, men jeg fikk det i en PR-pakke for sånn et år siden. Og så har jeg bare gått med den siden. Den veska her. Altså, jeg har bare tenkt sånn kjedelig, med bare svarte. Og den her er fra... Jeg vet liksom ikke hvor den her er fra. Så da tenker jeg egentlig at jeg ikke tar med dere på det her julebordet, fordi at vi skal drikke alkohol, jeg kommer, og det er masse nye mennesker jeg ikke kjenner fra før, så det skjer ikke liksom, masse nye, vi har 8 stykker, men enda være veldig intimt, så jeg kommer ikke til å vlogge det, så jeg tenker vi bare ses i morgen, når jeg er død, når jeg er død. Hei hei, da er det morgen og sol igjen. Greia er det at nå spiser jeg rester fra min egen, eller det jeg lagde på tapasen i går, som er potetsalat. Den er jævlig god. Litt mye sennep i akkurat den her da. Og sånn lefserull holdt jeg på å si. Så kommer Joakim Kleven en tur innom etterpå for å gi meg en julegave. Eller en åpne dagens luke. Hvem dag er det? 12. Hvem er det som har bursdag i dag? Ganske sikker på at det her kommer til å være noe glidemiddel, eller også orgasmekrem. Jeg satte på orgasmekrem. Kiss body massage oil. Det er en ting jeg ikke trenger. Ja, ja, kanskje en vakker dag så får jeg min kjæreste. Den så jeg med en gang, wow. Ok, det er min dotsesmjøm. Jeg skulle jo skatte Amalie til Formel 1 etterpå, som at jeg bryr meg om Formel 1, men ja. Herregud, nå fikk jeg besøk av Joakim. Eller han kom innom med en gave. En gave! Skal jeg ta en clickbait nå, som er sånn... Hemmelig beunder. Ok, kanskje jeg skal gjøre det bare for å være litt jævlig. Men, han har et samarbeid med Starbucks. Herregud, så søt, Totte. Så da fikk oi. Ja, da fikk jeg en gave fra ham fra Starbucks da, fordi her er det altså så masse koselig. Det er iskaffer og men tusen takk Joakim. Nå skal jeg drikke meg en eller annen av disse cappuccinoene, tenkte jeg. Og så fikk jeg en nydelig blomster. Siden det er 2 stykker av, så tenker jeg vi kan teste den her sammen. Jeg har aldri smakt det før. Ja, den var god. Det smakte ikke noe særlig som jul, føler jeg, men smaker kanskje litt at det er hvit sjokolade, det er vel det. Missing someone.